Samfunnet er i rask endring med stadig nye behov for omstilling og innovasjon. Ny teknologi og nye måter å jobbe på gir deg flere muligheter, men også utfordringer. Strenge krav til bærekraft og grønn omstilling utfordrer både forretningsmodeller og markedsposisjoner. Som leder har du ansvar for omstillings- og utviklingsarbeidet og videre verdiskaping. Og du må få de ansatte med på endringene. Med en Executive MBA fra Handelshøyskolen ved UiA vil du få ny forskningsbasert kunnskap og et grunnlag for å ta bedre beslutninger. Du får verktøyene du trenger for å lede virksomheten i riktig retning og i tråd med de stadig økte forventningene. Jeg valgte å ta en Executive MBA på UiA fordi jeg ønsket mer faglig tyngde og også et større nettverk på Sørlandet. Og jeg har blitt kjent med veldig mye dyktige folk i løpet av studiet. Vår Executive MBA er fleksibel. Du kan tilpasse innholdet til egne ønsker og behov, slik at du får en skreddersydd og relevant utdanning som bidrar til din personlige og faglige utvikling. I tillegg til obligatoriske emner kan du velge mellom flere spennende fordypninger. Du kan også få tidligere utdanning innpasset i graden din. Handelshøyskolen ved UiA er en av få norske handelshøyskoler med internasjonal akkreditering. Tar du Executive MBA, får du en anerkjent utdanning av høy kvalitet. Jeg har alltid vært interessert i det administrative knyttet til næringslivet, noe så MBA-studiet ville gi meg kunnskap om. Jeg forstod tidlig at perspektivene mine kom radikalt til å endre seg gjennom de utfordringene MBA-studiet kom til å gi meg. Så når jeg valgte å gå for MBA-studiet, så ser jeg at det er det lureste jeg noen gang har gjort. Vi fikk mulighet til å besøke bedrifter som vi analyserte og skrev oppgave om. Og det ga en faglig innsikt og kunnskap, og en praktisk tilnærming som ga en dypere forståelse for faget. Jeg opplever fagene som relevante og mulig å overføre til det jeg jobber med. Og det jeg har lært kan jeg overføre i konkrete oppgaver i jobben min. Så for meg så har masteren uten tvil åpnet døra og gitt meg mer ansvar. Nå jobber jeg for McGregor i et prosjekt der vi utvikler en maskin verden ikke har sett før. Et utstyr der vi skal installere vindmøllefundamentet på Dogger Bank, som blir verdens største vindmøllepark. Her leder 90 ingeniører i 6 forskjellige land i 3 forskjellige verdensdeler. Å utvikle en maskin på 5000 tonn, der vi opplever kulturforskjeller, parallelt med at det pågår en pandemi, gjør at utfordringene de har stått i kø. Men heldigvis så gir MBA-en deg verktøyene, kunnskapen, som igjen gjør deg trygg i møte med disse utfordringene som kommer. Vårt mål er å ruste deg for fremtidens næringsliv. Studiet vil bidra til karriereutvikling og merverdi både for deg og din virksomhet. Er du klar til å ta karrieren et steg videre?